was all yellow. Badekaret er en rengjøringsfelle. Hold deg unna badekaret tilfelle. Og bade i det er en voldsom risk, fordi det er fullt av livsfarlig fisk. I badekaret er det en hai og en piraya og en ninjafisk som sier haja. En fisk gir deg store stikkpiller mens en annen setter på deg alt for sterke briller. En av kniven dolker deg gjentatte ganger mens en annen synger på DDE-sanger. En fisk lukter 50 år i bussjåføren og leser høyt fra gamle Se og Hør. Badekaret til Pelle er ikke for fyser, det er fullt av syke drapslystne lyser. Badevann er kaldt, det kan hende du fryser. Nei, dette badekaret er ikke for fyser. Fisk som vil lete og torturere deg med imitasjoner av Christian Valen, guffa meg. I tillegg er badevannet ganske teit. Det er lettmelk fra 1995 og Cola Light, samt en hanelse, sennep, majones og bæsj. Dressing også, ja, en dash. Bensin, tis, kaffe, tomatjus og tran. Råtne egg, råtten kål og råtten banan. Badevann er nok en smule elendig, kanskje en anelse mer enn nødvendig. Badekaret til Pelle og Beide, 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 badekaret til Pelle, badekaret til Pelle. Krokodillen i karet er ganske diger, og oppå den står det en løve og en tiger. Ved siden av knaggen til badekåpen står en serie
tre boker med automatvåpen. Dusjen er en giftig gilsitslange. Under karriere bomber store og mange. Men jeg har enda ikke sagt, og det verste jo